Håndballen fra Tønsberg Friidrettsklubb mot Geir Erlandsen, håndballspiller og trener, som nå får to oppvarmingsløp og dermed skal være klar til en 30 meter som det kommer til å gå helt ord om. Innta plassene. Klar. Her kommer det å gå rundt. Konrad har en bitte, bitte liten rep, altså. Kom, Erlandsen, med lang kliv.